Genau. Det var faktiskt det. Det var så galet. Motorbrödsstopp. Klar? Oj. Det var saft och tappen jättig. Oj. Det var så jävligt tygga som sagt. Mm. Den här som sagt var dritstark. Tror jag var ingenting, den här var jävlig gud. Mm. Det börjar göra ont. Det börjar göra ont i tunga. Min gör ont i hela trynet. Slut och grin. Åh, oh, det var en jävlig dag i det. Oj, vi nog grina. Ok, en god... Jeg vil ikke vente, for jeg vil ha is. Skål. Helt annen børing. Vi er blanda. Vi tok grønn chili først. Ja, vi skal ta. Ja. Nei, come on. Det er ikke bra, da. Du begynner å brenne i... ...utkant. Har du ikke noe sterkere? Hva sa du? Se det til kamera. Har du ikke noe sterkere? Jeg vet ikke hva som kommer min. Er det? Er du sikker på han, da? Kan det hjelpe? Det er ikke noe bort. Hva sa du nå? Åh, oh, fy faen. Okay. Jeg føler jeg er sånn sur oppstøtt. Ja, det er ikke godt i hele tatt. Nesten. Åja, faen, kom igjen, opp inn. Nei, herregud, dette går ikke. Jeg kjøper ikke igjen, da. Ja, ta. Går det bra? Den er sikkert 5 ganger så sterk som den grønne du hadde i sted. Men sånn helt ærlig, den der kommer jeg ikke til å slite med å ta hele. Nei, ikke frist meg. Ja. Har nok vanilje, saus eller mariekjeks eller noe sånt? Ja, pesto. Du er jo bare... Hva går det da? Hva er det liksom når han kommer hit? Du har synapser, og så har du serotonin, sånn. Synapsene de skyter opp, og de sier nå er hjernen din. Hva er det du holder på med? Brenner. Skal Lars snakke litt mer om hypotalamus? Ja. Aha, talamaten er din. Kan man putte sånne her på CV-en sin at man har gjort? 10.000 til en som har den her i rumpa en time. Det kjennes ut som granen din har du på å skalle av. Kan du hva du mener? Skalle av, sånn. Ja, som et banan. Jeg grønner ikke. Jeg gleder meg til å få deg ferdig. Nei, jeg tog inn etter å... Nei, jeg slutter meg. Kan jeg legge på sånn... Ja, gjør det igjen. Sterk, jo. Jeg er jo kjent etter meg. Hvorfor skal du slikke på den? Du har det. Ja, vel. Skal ha det. Jeg tror jeg har fått ørebetennelse. Det
ser det ut som en jævla BDSM-film, hvis vi sitter med det. Hva betyr det? Ok, 2, 3. Faen. Han bygger. Jeg hadde 5. Ikke spytt opp igjen. Faen, så får jeg gaffel. Jeg må bare pøse. Kommer seg, Dolk? Nei. Så... Det munnen er over om cirka 10 minutter, men så har det vondt i magen i 2 dager. Akkurat nå handler det bare om å holde ut. Si etter dama di, ja. Tve! Sett deg i stolen! Hör ut. Tar du med en lollipop? Var det en god idé? Ja. Nå må man prøve liksom. Ja. Jeg har begynt å ta den nå. Vil du anbefale dette til andre? Ja. Det er fordi dere er sadister. Alle skal bli knullet. Jeg skal min russebuske etter Antibar. God påske da. Pappa lever ikke lenger. Jeg er dynamitt, Harry. Har du mitt?